Selv om vi liker å kalle oss et fylke for sommershow, så betyr jo ikke det at showet slutter selv om sommeren er over. En av de som skal ha show i løpet av høsten, det er Christian Valen. Velkommen til deg. Tusen takk. Og det er jo ikke så overraskende at du kommer hit til å ha show egentlig, for at du har jo familie fra Tønsberg da. Ja, farfar min er herfra. Så nå var liksom, før vi skal ha den store Norgespremieren, så prøver vi å samle hele familien. Vi blir alle eldre, og det blir sånn, nå har vi plutselig muligheten for å samle hele bunchen, og da blir det Tønsberg, ja, fordi han vet om, jeg vet om en liten pub nede på brygga. Der er alltid, er du selv litt stengetid, så ordner jeg liten en. Så da kan vi ikke si nei. Nei, det er selvfølgelig viktig med det insider-delen. Insider er ekstremt viktig, for du kan ikke bare ha det gøy på scenen, du må ha det gøy ved siden av også. Men for showet ditt, det heter Fra Hinnevåg til Hollywood. Ja. Betyr det at det er en personlig reise du tar med folk på denne gangen? Jeg liker måten du sier personlig reise, for da høres det plutselig seriøst ut. Men jeg er jo fra Hinnevåg i Stavanger, som er mer en sånn arbeidersted i Stavanger, og så har jeg vel gått litt, men det er vel mer egentlig bare som å ha en slags rød tråd, sånn at jeg egentlig viser bilder fra barndommen, hvor det skar seg, og hvorfor det skar seg. Og så ble det jo egentlig hvordan ting har videreutviklet seg på hva man har gjort innen TV. Vi reiser jo veldig mye nå og kødder blant annet med de nye sikkerhetsrutinene som er, for nå skal jo terroristerne smugle. Før så smuglet de jo gjerne en sånn bombevest. Det nye det er liksom at du skal ha det som sier mest pang. Det skal liksom henge nærmest mulig taska. Og det kommer nye stadige måter på å smugle ting på, da må vi jo teste ut de nye sikkerhetsrutinen, og da ikler jeg meg en rolle for at jeg kjenner en person som heter Kjartan, og jobber faktisk for SAS og flysikkerheten. Og det gjør meg liksom en nytt hver forestilling til jeg velger ut en av musikerne som da blir dagens offer. Og det er noe av det jeg gleder meg igjen til, for det blir liksom som en familie på scenen. Og du ser virkelig de sliter med å holde seg. Så, og mor og han ene pianisten spør meg igjen, når skal du få han Magna, eller Panzer Magna som jeg kaller han, når skal du få han gifte? Men hvis du ser på forestillingen så skjønner du veldig godt at den mannen der kommer aldri til å bli gifte. Men. Hvordan er det man finner disse karakterene som skal bli med på scenen? Jeg kunne jo bløffe deg og sagt at jeg jobber veldig mye, men jeg gjør ikke det. Det er liksom, du tar inn ting hele veien, alltid fra når du står i køer til hva det skal være for noe. Nå har vi blant annet, nå har det jo vært valg og alt sånn, og jeg synes valgdebatten er veldig kjedelige. Og det er jeg ikke alene om. Og da fikk jeg litt inspirasjon siden vi er i Tønsberg, som jeg drar frem noe som hendte for et par år siden med en som kom opp til meg og pratet. Og hadde veldig mye bevisste meninger om forskjellige ting. Og vi skal han representere noe som heter Fullepratpartiet. Hans oppgave er å prøve å sprite opp da, den politiske debatten. Og det går ikke helt etter planen, kan du si. Og så har vi jo også fått med oss at det er enda et sånt jag at alle vil bli kjendis i dag. Det er jo nesten mer unormalt å ikke være reality-kjendis enn å faktisk være det. Så da lagde vi en liten parodi på et program som jeg heller ikke ble invitert til. Det synes jeg var litt kjipt, men i begynnelsen var det litt kjipt. For jeg ble invitert til å være med på noe som heter sånn skal vi plaske eller noe sånt. Men så hadde de sendt meg på den mailen som jeg fikk, så var det også et sånt ark til dette her hver gang vi møtes. Men det som jeg synes var kult når jeg leste på det arket, det er at du må si ja til å være med før du vet hvem de andre artistene er. Og det er jo litt rart, for programmet handler jo om at du skal hylle de andre artistene og fortelle hvor mye de har betydd for deg selv. Og da tenkte jeg liksom, kanskje det ligger så greit ikke var med likevel, for jeg er elendig på å huske navn. Og da tenker jeg, hvordan hadde egentlig det programmet sett ut hvis ingen visste hvem de andre var? Og da måtte du kalle det Hvorfor skal vi møtes? Og da har jeg blant annet Ole Paus, som tror at Jørn Hoel heter Bjørn, og Bjørn da med en gang svarer «Jeg heter Jørn!» «Nei, du heter Bjørn!» Og det blir full krangel, og de skal synge hverandres låter, og det går ikke bra. Så, men er det her sånne ting, altså, når du sitter og ser på det programmet, så bare dukker dette her opp av seg selv? Eller ser du med en gang, ikke sant, når Ole Paus kommer og begynner å prate, at vet du hva, her kan jeg gjøre noe? Ja, jeg tror nok jeg er litt sånn Rain Man og halvautomat der, for
jeg ser veldig opp til komikere og parodikere som klarer å øve inn noe, for det klarer ikke jeg. Jeg enten har det, eller så har jeg det ikke. Men jeg parodierer og gjør kun karakterer som jeg liker, eller respekterer, eller har sansen for, eller et eller annet sånt. Og ikke liksom går for det letteste. Jeg synes det mer morsomt å finne fram figurer, eller kjendiser, og vise det til folk, at folk heller sier, å ja, hvis pokker han gjør sånn, det er bedre enn å ta, unnskyld Jan Thomas, hvis du ser på, han er veldig enkel å parodiere, for han, det er så veldig tydelig, alle ser hvordan han er, men det er bedre heller, sånn som når vi gjorde Arne Johannesen for en del år siden med, dette er ren sjikane, som for øvrig også har fått sin ny jobb i et nytt parti, som skal være med å sprite opp i den partidebatten, så er det litt sånn, plutselig så sånn, ja, hvis pokker sier han sånn, det synes jeg er gøy. Så jeg sitter dessverre ikke og øver, det bare kommer i bilturer og sånn, så det må jo være et, jeg skal ikke bruke faffar sitt ord, men han er jo gammel fisker, men det må jo være utrolig rart å bo sammen med meg eller henge med meg, for det, jeg skifter personlighet hele veien og, men det er fordi jeg hele veien så spinner det, så nå endelig etter å ha kokt over i halvannet år så kommer vi med på scenen. Jeg håper vi klarer å holde på selv Kristian Valen litt til, men vi er jo nødt til å ha litt reklame imellom også. Vi er straks tilbake. Og med det så er vi jo tilbake igjen, og du pratet jo om dette her med at alle vil være kjendis. Du har jo vært veldig mye i rampelyset, veldig lenge nå. Hvor slitsomt blir det i lengden? Oi, det kommer helt an på dagsfølelsen og hva som egentlig står. Det har jo stått alltid fra at jeg har puppeskrekk til ja, at den ene gangen så havnet jeg på sykehuset for noe som jeg ikke havnet inn på. Så sto det at jeg hadde gjort noe i en eller annen by når jeg egentlig ikke var i Norge engang. Så jeg tror du må bare lære deg til at noen ganger går det med deg, andre ganger går imot deg, og jeg tror ikke folk egentlig er så enkle at de ikke klarer å se mellom linjene. Avisene skal skrive tabloide overskrifter, og det at de bare gidder å skrive om deg er bare positivt. Er alle PR god PR? Nei, det er det ikke. Det kommer helt an på noe PR funker bedre i kun Øst-Tyskland, mens andre ting kan gjøre virkelig stor skade. Jeg har også opplevd det, det var jo en tid der du gjerne går fra å ha en overskrift som for eksempel har puppeangst, der farmor ringer bare og ler og synes det er liksom bare morsomt. Og så et par uker etterpå så er det noe helt annet som står på fremsiden, selv om du vet at det ikke er fakta. Og alt inni deg bare skriker, og du har familien kommet og sier, ja, men nå har vi hørt så mye rykter på grunn av den saken, der kan du ikke ringe til aviser. Men det, heldigvis er familien min og de rundt meg veldig forståelsesfulle, så det er sånn, hva som står i aviser, de bryr seg ikke noe særlig, som ofte så vet de hva som er fakta selv. Så du må bare se det positive i det. Så kan vi kødde med det på scenen etterpå. Ja, og så er det jo sånn, du har jo familien din, men ellers så velger du også å gjøre dette som du holder på med, egentlig så alene som mulig. Hvorfor det? Jeg har aldri valgt det, men helt siden jeg startet og ville gå på scenen og jobbe faktisk de tre første årene helt gratis med noen av de største revyartistene på Vestlandet. Rett og slett bare for at jeg ville lære alt fra å skru i PR-er, stille lyd, lage plakater, finne steder du skal spille, bare for å lære dette her. Men så, når jeg da endelig hadde lyst til å sette opp mitt eget show, så jeg vil alltid oppsøke erfarne fjellfolk, og for å bli en bedre fotballspiller, så bør du gå til en bedre fotballspiller enn deg selv. Ikke finne, du kan gjerne tenke, nei, men pokker, da blir jeg den dårligste fotballspilleren på banen. Du kan gjerne tenke sånn også. Men målet må jo være å bli bedre, og da må du alliere deg med de som er bedre. Så jeg prøvde veldig tidlig. Jeg gikk til noen lokale produsenter og kom med ideer av hva jeg hadde lyst til å gjøre, både av parodier og imitasjoner. Og samtlige sa nei, dette vil ikke funke. Så jeg har hele tiden fått høre at det du holder på med vil ikke funke. Så jeg startet med å låne noen penger av en far for å leie et kulturhus, og så plutselig så solgte vi 180 000 billetter. Vi ble jo slaktet i pressen da, men vi hadde det jo sett vanlig gøy. Og den per dag startet, så når jeg ser tilbake igjen på det, så skjønner jeg jo ikke hva som var greia, men jeg ser jo vi koser oss. Men hvor viktig er det for deg at du koser deg med det du gjør når du går på scenen og lager karakterer? Det er alt. Og jeg tror publikum vil se det. Den dagen du går på scenen og gjør det kun for penger, den dagen, da slutter jeg, tror jeg.
jeg har jobbet med veldig mange dyktige folk, men det var den ene gangen jeg husker det var noen som skulle være med og lage forestillingen sammen med meg. Og da sa de at du må legge inn et sånn type nummer. Så sier jeg, men jeg føler ikke det passer inn, og det er ikke meg. Jeg kan gjerne se at andre komikere gjør det nummeret. Men det er ikke min form for humor, og da ble det litt sånn, hvorfor skal jeg gjøre det? Og da var svaret, jo, men den type nummer selger veldig mye billetter. Og da ble fokus og feil, altså. Da er det heller, det må være jævlig å stå på scenen, og så bli slaktet av publikum. Som tross alt er det viktigste. Det er kjedelig med pressen også, det er bare positivt om pressen gidder å bry seg. Men det verste, det må være kjedelig å se at et publikum er misfornøyde med noe som du har gjort på scenen som du heller ikke kan gå god for. Du har kun gjort det som et kompromis i håp om at et publikum skulle like det. Så når jeg lager en forestilling, så lager jeg tenker ikke grenser, jeg har ikke noen rød tråd eller et eller annet sånt nå. Jeg bare tenker, hva vil jeg se nå? Og derfor blir det blanding av både karakterer, litt stand-up. Altså, hva er stand-up? Jo, en mann som står og holder en mikrofon. Men jeg har jo musikere med, og nå har de tvingt meg også til å gjøre parodier på kvinnelige vokalister, og det ser ikke bra ut, kan man si. Nei, det er nei. Men, så det, jeg har enda traumer om det. Men du gjør jo tydeligvis noe veldig riktig her, fordi at showet ditt i Tønsberg, som er første helgen i november, der har man jo allerede måttet sette opp ekstra forestillinger, fordi at det er jo utsolgt. Jeg har banket på. Tror du det? Fordi at du koser deg på scenen, at folk også liker det? Oi, jeg tror det ble farlig, og det er et veldig interessant spørsmål, og jeg har fått det veldig mange ganger, men jeg tror den dagen jeg begynner å sette meg ned og skal analysere hvorfor folk har kost seg eller ikke, da tror jeg du blir for opphengt av å tilfredsstille noen. Det kjekkeste er liksom å se de smilene i salen, og ha vilt fremmende folk, alltid fra kids på flyplasser som skriker, alle skal få, eller tok du han, og til et eldre ektepar som jeg traff i Bergen, som bare stoppet meg midt på gata og sa tusen takk for i kveld, liksom. Jeg skjønte ingenting. Så jeg tenkte, herregud, var jeg så full i går, liksom, eller noe, har jeg truffet dem før? Men da bare fortalte jeg at nei, vi har slåss i retten om foreldre i retten og sånt, men vi har ikke snakket med hverandre på 6 år. Men på grunn av showet ditt, så fant vi hverandre i samme salen samtidig, og nå snakker vi sammen, og vi har flyttet sammen igjen. Så tusen takk. Og da var det bare sånn, åja, ok, du har faktisk vært med på å spre noe. Og sånn betyr utrolig mye, selv om det høres veldig gladkristent ut, og jeg hater sånne gladkristne greier om at ekte glede kommer innenfra. Det er sånn, nei, men det er noe i det. Ja, men da skjønner jeg veldig godt at du koser deg med det du gjør. Altså, showet er første helgen i november. Nå skal du straks få M på TV. God helg. Takk for det.